I tverrfaglige teamene våre så jo Itera til stede med ganske mange forskjellige roller. Som konsulent og utleder prosjekt så får du på en måte 2 jobbfamilier. And we just wrapped up one of the first stages of one of our component libraries. Gjensidige jo kjent for de fleste. Vi et selskap som over 200 år gammelt I Norge. Det tydelig I vår strategi at vi skal kjenne kunden best og bry oss mest, og da forutsetter jo det at vi lager løsninger som står I stil til den ambisjonen. Gjensidige startet jo som flere brannkasser, spleiselag for å beskytte seg mot brann I gårdene, og har utviklet seg videre I dag til å være et skadeforsikringsselskap. Gjensidige satser på et internt IT-miljø. Vi har jo egne ansatte som driver utviklingen. Men våre ambisjoner mye større enn det vi selv har kapasitet til å levere på. Og da kommer det jo inn partnere som viktige for at vi skal klare å få til det. My name is Ryan Diefenbach and I'm a digital designer at Itera. On my way into the Gjensidige office now, walking through a Christmas tree market, which is pretty wholesome. We have a pretty big deadline due this week, so I'm pretty motivated to just get in and get some work done. We're essentially building a series of components and design systems for the whole company, and that means everything from colors to typography to animations and all these different elements across the digital surfaces. It's been a lot more testing and feedback on components than usual, but that's not so bad as I actually kind of enjoy that task. But luckily I just got a small animation assignment to break things up. So I'm just going to polish off an animation from another colleague. I haven't had to do too much of that before, so it's always nice to learn something new. Vi har ganske tøffe ambisjoner. Vi kommer til å ha digitaliseringsløsninger som treffer kunden enda litt bedre. Jeg har jobbet her I 14 år, og når vi startet så var digitalisering det å lagre PDF-er. I dag har vi nesten 90% av skademeldingene våre som meldes digitalt. Når vi starter med en ny prosess, så det første vi tenker på hvordan vi kan digitalisere det. Samtidig som vi behandler kundene så mye digitalt, så ble vi også kåret til det 5. best likte selskapet I Norge. I tillegg så har vi nettsalget vårt. I fjor solgte vi for over 1 milliard I nettbutikken vår. Jeg heter Rikke, og jeg Head of Interaction Design I Itera. Der leder jeg et team på 12 personer, I tillegg til å være konsulent hos Gjensidige. En hverdag hos Gjensidige veldig varierende. Det kan være alt fra helt standard, komme på jobb, lese mail, ta seg en kopp kaffe, sitte og designe litt, og rett og slett løse enkle oppgaver, til å være mye mer varierende, hvor vi ute på kundesentrene til Gjensidige og har workshops med kunderådgivere, eller sitter på medlytt for å få innsikt, snakke med brukere, med på designforaer, møter og så videre. I dag har jeg hjemmekontor. Stort sett så jobber jeg fra kontoret, men jeg har dager hvor jeg trenger å virkelig sette meg ned og fokusere ute mye forstyrrelser. Da sitter jeg hjemme. Vi driver for tiden og jobber med stor ny merkevare, som betyr at vi skal redesigne og gjøre om på alle sidene våre. Derfor det fint å ha mulighet til å sitte hjemme og bare sitte og produsere og få ting klart til vi skal kjøre brukertester I januar. Stage 2 bra. Nå må du si hva jeg skal gjøre. Ninja Thea, det et spill som laget av mannen min. Det basert på historier fra datteren vår på 5. Altså alt det som skjer der, altså type dyr som blir drept, frukt som blir spist og så videre, det det Thea som har bestemt. Dette med jenter og teknologi og jenter I teknologibransjen jo et veldig stort og spennende tema. Derfor det morsomt når hun sitter og spiller Mario Kart, og vi kan si at jo, vet du hva Thea, dette kan du også være med å lage. Jeg husker da jeg selv begynte å jobbe som utvikler. Jeg visste jo ikke hva interaksjonsdesign var. Det tok ikke lang tid før jeg skjønte at det var det jeg ville jobbe med innenfor teknologi. Det viktig å få fram for jenter hvilke mulighetsrom det innenfor teknologi. Det ikke bare programmering av tunge, komplekse kjernesystemer. Det også spilldesign, det kan være pixel art, interaksjonsdesign, tjenester. Det så mye man kan gjøre innenfor teknologi. In my free time, one of my main hobbies is working with music, especially music technology. There's a lot of parallels between music and design, that you have many technical and creative elements that you need to kind of pair together. And I think that it's really good to have that exercise in my free time to kind of get that out of my system in a different way and get more exposure to these kind of challenges. So the good news, we launched the first version internally of our design system today,
And when you go to the login page, you've got this nice little animation to welcome you, which is kind of a cherry on top. And we just wrapped up one of the first stages of one of our component libraries. And what we're going to do now is we're going to have a meeting to think about the next set of core components and how we're going to approach designing those as we've been asked to continue into next year. En viktig del når vi tar inn konsulenter og samarbeidspartnere at vi behandler de som våre egne, gir de en stemme og de kan mene noe sammen med teamet. Så jo Itera til stede med ganske mange forskjellige roller, I tillegg til å rådgi og spare med oss som strategisk partner. Vi snakker jo med Itera om behovene våre og sammen søker etter beste kandidaten. Usually the designers from all the different departments are coming together to have this meeting to share some learnings or discuss some issues, but since today was the last meeting, we had a juleverksted or a Christmas workshop. Not the most intense design session, but it's kind of nice that it doesn't have to be so serious all the time. Vi stolte av at vi inkluderer konsulentene godt I det vi driver med. Det vil jo si at de deltar som om de skulle vært en av våre egne. Som konsulent og utleder et prosjekt så får du på en måte 2 jobbfamilier. I think one of the things about being a consultant from Itera at Gjensidige is also that you just feel like part of the team. Du får det teamet du ute hos kunden, men så får du også en gjeng med sparringspartnere hos Itera der du ansatt.